Det er fast, ja. Det er jo godt. Så runde av time om omlai 100 folk nå som vi i SF. Hvordan snakker de her ikke prøve å skrive før? Jeg vil vurdere en fjørde folk, forstår du? Gjør det? Jeg vant da, altså nesten helmøyen. Hva er det til alt nå? Tett er det. Så til å si fjørde folk har lagt seg å skrive inn og synes du ikke det igjen. Det er jo større leikene du, Jakob, så det er jo godt. Takk. Takk for det, Rune. Så får jeg få dette nå i luften her. Kommer klar. Deilig. Så just.